sitter klart. Ja. Klar, ferdig, el! Man må være med I folk. Nå har du vært våken siden I går morges klokka 8. Ja, du har vært våken siden I går morges klokka 8. Da det sikre. Kolbybakken. Ja, det sikre Kolbybakken. Skotter på! Skotter på. Hørselvern på. Skytter klar. Klar. Skytter klar. Klar. En! Treff! Treff! Se, sjef. Ja. Så du treffet den, Thomas? Hva dere skal gjøre? Sove! Hva dere skal gjøre? Sove! Hva dere skal gjøre? Sove!